Hugo Vetlesen, 6-0 mot Vålerenga på Intility. Hvordan smaker det? Fantastisk godt. En veldig god gjennomkjøring. Vi får folk som skårer som ikke har gjort på en stund. Vi får Albert og Ola på skåringslista. Vi Pelle skårer selvfølgelig, og så har vi en sulten gjeng som kommer inn, og det er fantastisk. At vi, fordi vi er oppe i en hel sesong, så trenger du alle mann og alle til å dra i samme retning, og det gjør vi virkelig i dag. Og det er ikke noe snakk om fra start at vi tar kommandoen og sørger for at det er vi som er på stasjon, og det er virkelig deilig. Ja, dere tar virkelig tak fra start i dag, og Vålerenga har knapt borti ballen de første 5 minuttene nærmest, og så får de et rødt kort i tillegg, og da tar dere fullstendig over kampen. Hvor viktig var det, tror du, for at kampen ble som den ble? Nei, altså det er klart det påvirker det, men jeg synes fra første sekund av kampen så tar vi kontrollen. Det er vi som tar ansvaret ut på banen der. Vålerenga tror jeg ikke er nærme å gå 16-meteren på en måte, så det gjaldt fra start, og om de hadde hatt 11 eller 10 mann, det tror jeg hadde ikke så mye å si. Vi hadde den samme innstilling og samme given, slik at vi kunne skape sjanser og fortsette. Det er klart uheldig for Vålerenga, men godt for oss, og det, sånn er fotballen. Jeg regner med at dere er sultne og gira på et Europa-eventyr også neste år, og sånn sett er jo den seieren her utrolig viktig med tanke på å få en av de der plassene som gjør Europa. Hva tenker du? Nei, jeg kan legge noe skjul på det. Tett i toppen, og vi må gjelde på stasjon hver eneste gang hvis vi skal på begge arenaer, både i Europa og OL, i stedet for at vi skal ta et nye steg og være en bedre utgave av oss selv. Så det er det som gjelder, å være på stasjon hver eneste dag, slik at vi tar nye steg. Og helt til slutt, det er over 1000 Glimt-supportere på bortefeltet på Intility i dag. De laget et voldsomt liv hele kampen gjennom. Hva synes du om innsatsen deres? Det er fantastisk at Glimt i sør tar turen og er så mange. Det betyr ufattelig mye, og vi hørte dem fra første sekund, de hjelper oss til at vi er på stasjon fra starten, så det er fantastisk. Gratulerer så mye. Tusen takk.